Blårus! Skal på rulling. Grisete. Så grisete på rulling. Du må ta med på den her. Du må ha tuten din inni den åpningen. Og så jobber jeg i kantina, jo. Yes! Og med det sier jeg velkommen til episode 2 av hva den serien her heter. Jeg vet ikke hva den heter engang, ja. Nå skal vi i grishuset, og dette her blir kvelds. Jeg har ikke annet deg på det. Ok, så jeg vet jeg forklarer sykt dårlig i den videoen her hva jeg skal, og hvilke dager det er, og sånn. Greia er det at første gang vi filmet i grishuset, så var jeg med på kveldsstelle. Mens andre dagen så var jeg med på morgenstelle. Og jeg tenkte sånn, skal jeg bare jukse litt, hihi, og late meg til hva en hel dag. Men jeg gjør det ikke sånn, fordi jeg føler jeg har forklart mye bedre på kveldsvakta, hva vi skal og sånn. Men, i hvert fall, det første klippet dere kommer til å se, eller første dagen, er fra kveldsstell. Og mamma er da grisebonde, som kanskje noen av dere har fått med dere. Så jeg er med henne, og gjør egentlig det hun pleier å gjøre i grishuset. Kommer det til å komme klipp fra morgendagen, altså fra morgenstelle. Og der er jeg så moragretten at jeg greier ikke å forklare. Men, jeg håper i hvert fall dere liker videoen. Ja, jeg vet ikke, det her er bare meg som tester å bli bonde, og kanskje den serien her kan utvikle seg til å teste yrker. For det her er jo et yrke og en jobb. Håper dere liker videoen. Husk å abonnere på kanalen, det er helt gratis, og hvis du trykker på bjella, så blir dere med i Ultimbanden, hvor dere får varsel hver gang jeg laster opp video. Så, you don't wanna miss out. Ok, have fun. Bye. Er det foringsmaskinen? Ja. High-tech, du trenger bare å trykke på en knapp, jo. Viktig med vernesko. Ja, du må ha vernesko. Må ha det. Grisen biter. Nei, totteloten. Hva sa du? Nei, de har svaret. Men ja, men du kan ta... Her ligger det, tror jeg, på skosjen med sokker. Og så må du ha støvmaske. Er ikke det den du hadde? Men jeg vil gjerne skifte uten kamera på, ja. Hvis jeg får lov. Ja, du må bare være med. Gjør sånn. Kan jeg skifte først? Yes, da har vi klart for litt arbeid her på garn. Som mor, som datter. Se som tvillinger, jo. Steng fisk, steng fisk! Ja, er du klar? Ja, yes. Hva er det? Oi, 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 oi. Har jeg samtykke til å komme inn? Det står eieren med samtykke her. Ja. Ja, right. Vi skriver i besøksboka etterpå. Åh. Hei, hei! Åh! Hei! Ja, men du må jo fortelle at vi skal strø. Ja, først så skal vi skrape. Først så skal vi skrape. Så før vi kan strø bingene med da flis, som gjør at grisene har noe bedre å ligge på, og at det er varmt og sånt, så må vi da møkke, eller altså skrape da, vekk dritt. Ja, det er bra. De har dritt i løpet av dagen eller natten. Og det er det jeg da gjør i de klippene her. Jeg møkker dritt. Den er så
glad for å få besøk av Malin! Ja. Så det vi gjør nå, det å kaste flis ned i bingene, og mamma har en sånn her fancy grisekarusell som jeg kalte når jeg var liten. Så vi bare kaster ut flis bort til der hvor grisene ligger, altså ikke ned i mukkarena. Ja, hvis noen kommer til å lure på hvordan gris det her er, så er det her slaktegris som hos mamma cirka 3 måneder før de da blir sendt videre til slakteriet. Hvorfor gjør du det? Hvorfor biter du haler? Pleier du å lære leksa si å ikke gjøre det etter det? Nei. Nei, nei. Haler biter alltid haler. Knyte igjen døra fordi at han åpner døra. Hei! Hei! Å, du var søt! Ja, sånn er det når du er slem gutt. Er du jente? Jente. Nei, jeg er fine. Ja! Ikke bit meg, da biter du oss. Var det en trussel, eller? Er de så slitsomme? Kan du ikke ta med deg den hjemme i leiligheten din, da? Den? Ja. Du kan ta og slippe den ut litt. Du trenger å springe litt. Skal vi i dag da? Morgenstell som hva? Som hva, hvordan da? Hva? Ja, da skal vi gjøre rent og strø da. Og så... Nei. Nei. Har du sagt hvordan grisebesetningen er da? Det er slaktegris.
Ja, alle skal ha. Since I'm alone.